Ja, hallo, hallo. Ifra strandkanten, rett og slett. Jeg droppet shorts og bikini da, men i hvert fall vi er i strandkanten, og jeg fant meg et sted da, igjen. Sleit litt på å finne et sted å sette fra meg kamera, så da tenker jeg, ok, da har vi selfie-stang. Det er jo sånn, ja. Klokka er tre. Det var litt sånn kronglete å få til imellom alle ting jeg skulle gjøre i dag, og få til sending, men også hadde jeg glemt disse her trådene mine med mikrofoner, så, men jeg håper allikevel at du hører meg greit da. Veldig koselig å se den ene etter den andre komme på. Jeg er i Holmestrand, så er det litt sånn, når man skal sitte og prate inn i en sånn telefon, så er det sånn, jeg føler meg liksom litt sånn, ja, jeg synes det er liksom litt sånn teit da. Men så er det litt koselig også å være ute. Det er jo det. Så dere hører ved bølgeskvalp og båter og ting og tang, og det er god sommertemperatur her i området. Jeg har akkurat vært på møte i ny begynnelse, og så har jeg vært og fått dyttet i meg noe god mat, og så måtte vi sjonglere litt, så måtte jeg finne et sted å gjøre av bilen og gjøre av meg selv, og da ble det her da. Så her kommer den ene etter den andre på, ja. Veldig, veldig godt å se ansikter på noen av dere. Dere andre som bare er innom, jeg ser dere ikke, så sånn er det. Og denne gang så ser det ikke ut til at jeg ser kommentarene heller, så det var jo... Så jeg får svare på kommentarene etterpå, tenker jeg, rett og slett. Jeg valgte å ta klokka tre i dag også, så jeg vet ikke hva dere tenker om det, men det er liksom det at det er så mye annet som krasjer, da, når plutselig møtevirksomhet og sånn er det i gang igjen. Nå skal ikke jeg preke denne helgen her, men jeg er på storstua, er jo egentlig jeg oppholder meg sånn disse dagene. Litt hit og dit, men jeg sier at jeg har lagt meg inn til lading på storstua. Det har vært veldig bra møter der, og det er selvfølgelig begrenset hvor mange som kan være med inne på møtene, som man må liksom melde seg på da, men det er akkurat så mange som det er lov til å være, og det er utrolig bare godt å se ansikter. Det blir ikke det samme med stream. Det blir ikke det samme. Men man tager det man haver, er det ikke sant? Jeg regner med det at det er sikkert det er flere som er ute og gjør andre ting på dagen i dag. Men jeg er glad om du deler det her med noen hvis du synes det er interessant å følge med og så videre. Ja, i dag så har jeg vært så frem på at jeg har sagt at jeg liksom jeg skal dele noen historier da. Så tenkte jeg, kjære venner, hvilken historier bør jeg dele? Det er ikke alt som er delbart. Fordi at det er kan du si, jeg har jo opplevd ganske mye spesielt etter at jeg ble kristen da. Men så er det det at hvis du skal fortelle historier til folk, så bør du nesten ha tillatelse hvis det har involvert andre mennesker. Men kan vi si, noen av dere der ute vet jo godt hvem jeg er, og andre vet jo ikke så veldig godt hvem jeg er, så jeg tenkte jeg liksom bare sånn skulle presentere meg bittelitt rann, sånn egentlig. Jeg heter jo Solfrid Bjerke Jepsen, og grunnen til at jeg har beholdt Bjerke-navnet er fordi at det er jo da pikenavnet mitt. Og der hvor jeg vokste opp, så var Bjerke-navnet ganske kjent. Og faren min var Kongsberg-gutt da, men mye av slekta bodde jo også i Vestfossen, i Øvre Eiker. Buskerud, nå heter det jo Viken da, sånn cirka mellom Drammen og Kongsberg, sånn cirka midt i, så var det et lite sted som heter Vestfossen. Og dette stedet vokste jo når jeg opp da. Løp mine barnsbein og gjorde sånn som barn flest, og hadde vel ikke en sånn gull oppvekst. Jeg har ikke lyst til å gå inn på det med hvor jeg har fått sårene mine hen. Men Vestfossen var liksom, de pleide å si at det er det sted Gud glemte da. Vokste på var jo veldig sånn, jeg har alltid vært veldig glad i friluft da, den biten kan jeg jo dele. Når vi skulle gjøre noe gøy, så var det gjerne å reise på skaven.
Og veldig tidlig så reiste jeg jo, jeg løper jo stort sett alltid barbeint, og der hvor jeg bor så er det jo både maur og, ja, det var ikke så mye flått da, men det har jo kommet etter hvert, og det var jo fiskestanga, og jeg hadde veldig tidlig så fikk jeg da min egen kniv jeg kunne ha i beltet, og hos oss har vi hoggorm også, men jeg har aldri vært så tett på. Det var hopp og sprett, og til tider så fisket man, og til tider så spikket man, og så hoppet man til vann, så ja, i det hele tatt, så jeg har jo en del gode barndomsminner også da. Nå skal ikke jeg drive av mimre alle disse her, men det var litt sånn, alltid vært en eventyrer, hatt veldig mye sånn at jeg har hatt lyst til å gjøre mye ting, men det er ikke så mange som har hatt lyst til å gjøre dem sammen med meg, så da har jeg tenkt, ja, men da gjør jeg det selv da. Og sånn er jeg vel kanskje litt fortsatt, så at jeg er en eventyrer, jeg liker å utforske, jeg er nysgjerrig, jeg går der hvor kanskje folk ikke har gått. Jeg liker å gjøre det. Så kan du si, et bajasliv, ikke det beste med hverken skolegang eller noe som helst, det gikk dundas alt sammen. Omstendighetene rundt det, det gidder jeg ikke å komme inn på en gang. Men noen ganger så er det sånn at når man ikke sier noe, så er fantasien er nesten verre enn virkeligheten. Men uansett da, jeg rotet nå vekk det mesteparten av ting og tang, så ja. Jeg var ikke akkurat så veldig mors beste barn da jeg ble frelst da. Jeg skulle bli 30 før jeg ble en kristen, og før det så vil jeg påstå at jeg tror det at noen ba for meg. Fordi at jeg skulle vært død så mange ganger. Det er så mange episoder jeg kunne liksom ha mart ut for deg, da. Om episoder hvor jeg var i livsfare igjen og igjen og igjen. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg holdt på å drukne, holdt på å kjøre ut, og holdt på å bli kjørt ned, og holdt på å bli drept, og havnet i saker som jeg havnet i rettsaker, og ganske voldsomme greier oppimellom. Det gjorde jo liksom at man ble en fighter, man ble en som prøvde å overleve. Jeg selv brukte jo andre typer stimuli for å... Altså det var noen som påstod at jeg var narkoman, det har jeg aldri vært. Men jeg drakk hver dag når jeg var 18, sånn at jeg fikk tak i noe. Jeg sa ikke nei, liksom. Og jeg sa vel ikke nei til så veldig mye annet heller, men narkoman har jeg ikke vært. Men jeg tror jeg fort kunne vært det. Fordi det å bedøve ned alt av følelser og alt av smerte og alt av sår og sånt, og den følelsen er litt velbehagelig når du har en del vondt på innsida. Men jeg tror noen ba. Jeg er helt sikker på at det var noen som ba. Sånn som jeg husker en episode hvor da hadde jeg fått meg førekortet, og da skulle jeg kjøre på et sted som jeg hadde kjørt mange, mange ganger før, men jeg var liksom, jeg hadde stort sett den innstillingen på det at hvis jeg liksom det her med at jeg kan like gjerne kjøre så fort at jeg dør fort. Det høres jo helt teit ut i dag, men for meg så var det en logikk som var sånn at liksom, skal jeg dø, så skal jeg dø skikkelig. Jeg hadde vel ikke noe ønske om å leve sånn egentlig da. Men jeg kjørte jo ikke for at jeg skulle kjøre meg her, det var ikke det, altså, men jeg likte å kjøre veldig fort. Og som sagt, jeg hadde en sånn merkelig filosofi, skal jeg kjøre fort, så skal jeg kjøre så fort at jeg dør tvert hvis noe skjer. Så jeg var på vei da, for deg som vet hvor disse tidene er, så er det fra Vestfossen da, og til Eidsfoss, mot Vestfold. Og det var vinter, og jeg hadde en Chevrolet pickup, El Camino. Og den var jo lett, og den var jo ikke den beste på vinterføre. Men jeg dro jo på. Og plutselig på et sted som jeg har kjørt så mange ganger før, så slår bilen kontra fullstendig. Og jeg skjønner jo at jeg har jo ikke kontroll på bilen. Det er veldig klart for meg at dette nå... Nå går det rett ut og rundt og på tak og, ja, ikke sant? Når du har kjørt litt, så skjønner du det, at i denne hastigheten så går ikke dette bra. Og før jeg vet ordet da, så kan du si, så er det som om hendene mine blir slått vekk fra rattet. Hva som skjedde med pedalene, det vet jeg heller ikke. Det var som om noen bare overtok
rattet overtok bilen, og uten at jeg skjønte hva som egentlig skjedde, plutselig så sto jeg parkert på busslomma rett ved siden av der, uten at det var min skyld at jeg faktisk hadde fått bremsa ned bilen og fått stoppa den, da. Og jeg er overbevist om at det må ha vært en eller annen form for englevakt. Fordi at selv nå etterpå, jeg kjenner til den historien så godt, jeg husker så utrolig godt. Det har merket seg i meg. Når jeg liksom ser tilbake, så ser jeg det at det må ha vært noen som må ha bedt for meg. Det må ha vært Gud holdt sin hånd over meg. Det skulle ikke ha gått bra, det der, i det hele tatt. Jeg var rimelig skjelven etterpå, da. Jeg må jo si det at det satte et støkk i meg. Men det betyr ikke at jeg kjørte noe bedre senere, da. Men jeg skjønte vel ikke egentlig da, men jeg mener å huske at jeg tenkte det at oi, her, det var noen flere i denne bilen. Så kan man kalle det engler, man kan kalle det hva man vil egentlig. Jeg har ikke lyst til å lage en teologi på det, men det er en hendelse som virkelig bare satte seg fast i meg. Senere da, så jeg har vel hatt i hvert fall et par episoder til med bil, som etter at jeg ble en kristen også, hvor jeg tenker at vet du hva, at Gud må ha hatt en finger med i spillet. Jeg bare tar som jeg kommer på, da, så husker jeg at jeg var et sted hvor ikke sant, vet du, når du står og venter, og det ikke er, altså, du venter der noen som da skal ha stoppet foran deg, og så skal de svinge av, og så står du og venter bak dem, for de skal liksom svinge av veien, da. Og så ser du i bakspeilen, så ser du at det kommer en bil i vanvittig hastighet, uten mulighet til å stoppe. Jeg ser jo at denne bilen kommer imot meg, og jeg har ikke sjans til å gasse, komme meg unna, komme meg forbi den andre. Ingen verdens ting. Det er jo rett og slett bare ikke plass i det hele tatt. Og denne bilen, den kommer imot meg, altså jeg har ingen anelse hvor høy hastighet den hadde. Men så, på et eller annet merkelig, mystisk vis, så har jeg jo da foten på gassen, fordi at jeg har jo ikke stoppet helt. Og da ble det plass, altså. Det skulle ikke vært plass. Altså, bilen min, den var ikke halvannen meter brei, liksom. På et eller annet merkelig vis der, så var det plutselig plass. Bilen krympa, og så kom den ut på andre siden. Jeg skal ikke fortelle denne historien, men samme skjedde også i en sånn jernbaneundergang, hvor det kom en buss i møte på inneren. Innersving. Jeg var sikker på at nå kom bilen til å smadre. Jeg tror det at når folk ber, så tror jeg det at kanskje man aldri får greie på bønnesvaret egentlig, men kanskje liksom det at de som sikkert ba for meg og har bedt for meg opp imellom, de har kanskje ikke visst i det hele tatt at det har reddet livet mitt, da. Før jeg ble frelst, jeg havna jo i biler med folk, jeg haika. Jeg gjorde en del ganske, ganske dramatiske ting som jeg absolutt ikke burde ha gjort. Men jeg tror det at det var noen som ba for meg, rett og slett. Så etter at jeg ble en kristen, så har jeg hatt utrolig mye episoder som ikke kan forklares, da. Og det er sånn, som jeg sa, jeg kan liksom ikke nevne alt som på en måte har med at folk kan bli gjenkjent, da, hvis det er folk involvert. Men det er jo en historie som jeg har fortalt en del ganger, som man sikkert kan høre at jeg gjenforteller, for det ble ganske spesielt for meg. Det var en historie hvor jeg var i en møtesal, og plutselig, mens jeg er der og egentlig, jeg hadde vel ikke bedt om det, jeg hadde ikke spurt om det på noe som helst vis, så kommer altså Jesus gående opp midtgangen og stiller seg rett framfor meg. Og jeg ser jo hele han. Jeg ser altså hva han er kledd i, hvordan han er, bare, det er sånn kraftfelt rundt den, som du kan, det finnes ikke norske ord til å beskrive den krafta som var innhyllet i han, sånn som mannen min pleier å kalle den for, en kraftpakke. Jesus er veldig virkelig. Veldig, veldig virkelig.
kan jo fortelle en historie som den er ikke min historie egentlig, men på en annen måte så er det min historie da. For jeg er jo lykkelig, veldig lykkelig gift. Og mannen min, han er en veldig rolig kar. Han er en så rolig kar at du får ikke liksom, ja, det skal, jeg tror ikke han vet hva nerver er. Han er ikke noe svermerisk, han er ikke noe sånn halleluja, amen, abba, jo hei kar. Han er veldig jordnær og enkel å ha med å gjøre. Elsker godteri og elsker en god vits. Utover det så er det vel liksom ikke så veldig mye som, ja, det går jamt og trutt. Jeg trenger en sånn en. Og han, på et tidspunkt, så hadde vi sykdom i familien. Og det var da i et, det var, og da var jeg på sykehus i Sverige. Og denne personen var jo da egentlig oppgitt av leger. Og jeg var selvfølgelig fortvilet, for dette var en som var veldig nær fra meg. Så jeg var kjempefortvilet, og jeg visste ikke på en måte hvordan jeg skulle be eller noe som helst. Og egentlig så hadde vi fått beskjed fra legen at vi måtte planlegge begravelse for denne personen da. Og jeg gråter jo, og jeg synes jo, jeg har jo liksom sorg, og du vet hvordan det der er, at du på en måte ikke kjenner at du har ikke tro, du bare kjenner at ok, når legene sier at det ikke er noe mer å gjøre, så er det ikke noe mer å gjøre. Så får jeg en telefon. Og denne telefonen, det var jo da fra min mann, som var på jobben i Drammen. Og han spør meg noe så merkelig, han spør meg et spørsmål, og jeg var jo helt bedøvd i sorg. Så han prøver å få kontakt med meg, så han sier liksom, han sier at når det gjelder denne mannspersonen, så sier han, ligger han til venstre, sier han. Og jeg bare, hva er det du snakker om? Jeg ligger han til venstre. Og så måtte jeg tenke litt da, liksom, du tenker bortover sykehuskorridorer og i rom og diverse og sånn. Så sier jeg, ja, han gjør det. Og så sier min mann, ja, men jeg har vært der. Og det er ganske langt ifra Drammen og til Kals da. Det er liksom ikke, det er noen timers reise, for å si det sånn. Og jeg ble jo litt forvirret, sier, har du vært der? Ja, jeg har vært der, og dette kommer til å gå bra, sier han. Kommer til å gå bra, sier han, men hva er det, vi har akkurat fått beskjed om at vi må planlegge begravelse her. Dette legene sier at, liksom, så jeg argumenterte jo litt, så prøver han å fortelle det at han hadde faktisk vært til stede på sykehuset, og at Gud hadde sagt at dette skulle gå bra. Det som han da senere forteller er det at han sto på jobben, og når han sto på jobben så plutselig så kjente han, altså han sto bare rett opp og ned, jeg vet ikke hva han på en måte, han var vel sikkert midt imellom to forskjellige ting, og så kjente han en kraft som kom altså rett ifra oven et eller annet sted, som traff han som et spyd ifra toppen av hodet, og bare, så han følte at han, akkurat som han ble bare bolta til gulvet. Og plutselig så var han ute av kroppen sin, og befant seg altså da på det sykehuset i Karlstad. Og det sykehuset i Karlstad, han har aldri vært der før, han er ikke akkurat så veldig, han reiser ikke mer enn han må. Han har aldri vært der, aldri hatt muligheten til å kunne beskrive det sykehuset, men han beskriver i detalj, og så forteller han at han kom ut av kroppen sin, og så ble han da forflyttet opp under taket i korridorene, og så forteller han hvordan han følte at han nesten måtte dukke liksom, når disse her korridorer, liksom disse dørene som du må gjennom da. Og fortalte det at han var blitt ført rett og slett, altså opp under taket, han kunne se ned på folk. Og så ble han bare plassert inne i dette rommet hvor denne personen lå. Og så han rett ned på han, så at han lå til venstre, og han kunne beskrive i detalj hvordan alt så ut der. Og så sa da den hellige ånd til han at dette skal gå bra. Og så ser han at det er noe som løsner ifra taket, akkurat som et sånt slør. Og så faller det liksom, og dekker hele senga, og også rundt og omgir hele den sykehussenga med denne personen i. Og som jeg sa, hadde fått denne beskjeden om at dette skal gå bra.
Og der skjedde det altså et mirakel. Denne personen som var oppgitt av leger, han lever i beste velgående i dag. Og det er sånn, jeg forteller noen andres historier, men jeg synes faktisk det er så sterkt, for det, jeg var jo en del av historien, og jeg kjenner min mann. Jeg vet at det der, det kunne ikke være mulig uten at, uten at det hadde noe med Gud å gjøre. Da. For det var jo, han ba jo. Kan du si, når du ber til Jesus, så har du ikke kontakt med noen andre da, vet du, da er det Jesus du snakker med, ikke noen andre. Så jeg beklager hvis dette kameraet rører litt på seg, for det er sånn der selfie-stang, og den rører på seg. Så det er liksom, det er så mye som vi ikke kan forklare, men som allikevel er fakta. Så har jeg jo selvfølgelig, jeg har jo snakket om før, liksom, mirakler som har skjedd da, i forbindelse med det at man har bedt for folk. Og jeg tror at liksom, senest i går så var det en som hadde store problemer med kneet sitt, som ble helt 100% frisk når jeg ba for det. Så dette livet med Gud, det er så overnaturlig, det er så ekte og så påtagelig. Det er liksom ikke noe, det er ikke noe religion da. Det er ikke noe sånn der, så kan du si, ja, hvis du ikke har opplevd noe med Gud da, selv om du er kristen, så betyr ikke det at det ikke er mer å oppdage. Jeg tenker, hvorfor er det noen som på en måte opplever og har masse historier å fortelle, og andre har liksom ikke så veldig mye? Vet du hva, jeg vet ikke. Jeg vet rett og slett ikke. Men jeg tror på en Gud som bryr seg om oss, da. Som jeg sa, som jentunge opp etter, jeg var jo ikke mer enn, jeg vet ikke, jeg husker om jeg kanskje var 2 eller 3 år, jeg husker jo ikke. Men det har blitt meg fortalt, da, hvordan jeg gikk på huet og holdt på å drukne i brevvann og alt mulig rart. Og tilfeldigvis så var det noen der til å redde meg. Tilfeldigvis. Jeg løp ut i veien foran en hest og kjerre da, av alle ting, ikke sant? Og oppdaget, og noen greide å suge tak med akkurat i det at jeg ikke skulle bli knust. Det har liksom vært. Så når man ser seg bakover og hører historien, så vet man at det har vært det ene etter det andre. Og så sitter man her da, x antall år etterpå, og så begynner man å høre historien, og man begynner å tenke, og så, kjære vene, altså, Gud har vært med hele veien. Så tenkte jeg, jeg burde jo egentlig i forkant av dette opptaket, så burde jeg jo egentlig ha skrivet ned episoder, vet du. For jeg er helt sikker på det at når jeg er ferdig med denne direkte sendingen, så kom jeg på, jeg skulle fortalt om det, og jeg skulle fortalt om det, og jeg skulle fortalt om det. Jeg har jo hatt en del syner, og en del åpenbaringer, og en del ting som har skjedd da, av forskjellige slag. Det er jo andre folk som har kommet og fortalt, og liksom at mens jeg har prekt, så har de sett Jesus stå ved siden av meg. De har sett lys, de har sett engler. Et menneske så faktisk at ansiktet mitt ble forvandlet, sånn at hun så ikke meg, hun så Jesus. Og det er jo veldig merkelig, for hun var en veldig sunn og fornuftig dame som jeg stoler veldig på. Det er liksom så, det er så mye som det ikke sto noe om i kristendomsbøkene på skolen, som man kan erfare da med Gud. Jeg kommer på liksom, man kommer på rare historier, så tenker du kanskje, ja, det var tilfeldigheter, men jeg tror ikke noe på tilfeldigheter, jeg tror ikke noe på det her. Jeg tror det at Gud rører ved oss, og Gud blander seg inn i livet vårt helt ifra vi er født. Det tror jeg, rett og slett. Jeg hadde jo en episode hvor jeg, kan du si, jeg er ikke noe sånn strandløve, jeg er ikke det, jeg er ikke noe sånn, kan du si, altså da ungene var små, så synes jeg det var greit å være på stranda, men utover det så er ikke jeg noe strandløve. Og jeg husker på et tidspunkt så kjente jeg liksom, jeg følte meg litt sånn, kan man kalle det drivig, til å dra ned på stranda. Det var faktisk i Holmestrand her, på det som vi kaller Dulpen. Så jeg tenkte, ja, jeg kan jo tusle ned der da, litt grann, og sånn. Og så la jeg meg til da, egentlig sånn, med litt lesestoff og sånn, for jeg kjeder meg hvis jeg soler meg da.
Så jeg la meg nå til og hadde vel litt lovsang på øret og litt sånn forskjellige ting og tang. Og så kan du si, man kan tenke tilfeldig, jeg vet ikke, for altså, noe fikk meg til å snu meg og se imot vannkanten. Og når jeg ser imot vannkanten der, så ser jeg da at det er faktisk en liten jente. Altså jeg så jo ikke at det var en jente akkurat da, men jeg ser at det er et lite barn som har sittet på en badering, og baderingen har snurret rundt, så hun har beina opp og hodet ned. Og du vet at jeg spretter jo på beina før jeg rekker å få tenkt meg om i det hele tatt. Jeg rakk vel ikke å huske, jeg kan ikke huske at jeg hadde beina nedi. Og løper altså da ned og får røsket tak i armen på denne ungen da. Og får dratt deg opp i riktig retning. Og, for hun, hadde jo, altså hun var jo opp ned i vannet. Det er jo veldig farlig å ha unge leikene seg alene. Jeg vet ikke hvor gammel du kan ha vært. Kanskje 2-3. Var ikke noe mer enn det. Og barn har jo ikke den, så små barn har jo ikke muligheten til å løfte hodet. Så jeg drar noe tak, jeg tar jo tak i det jeg får tak i, så jeg tar tak i armen på og får løftet opp, så får flippet rundt riktig vei. Og jeg kan enda huske ansiktet hennes av liksom skrekk og alt mulig hardt. Og hun begynner selvfølgelig å hylskrike når hun kommer opp. Og så kommer jo da faren løpende da. Og han hadde jo sittet langt opp på et eller annet sted med ryggen til. Og så tenker jeg, var det en tilfeldighet at jeg kjente veldig på å være et sted som jeg normalt sett ikke ønsket å være? Var det en tilfeldighet at jeg akkurat snudde meg akkurat da? Var det det? Nei, jeg tror faktisk ikke det, for jeg tror det at Gud bruker mennesker. Gud bruker mennesker til å være, kanskje være den der beskyttende engelen, eller hva noen kan kalle det, ikke det at jeg var så veldig engel altså. Men akkurat der og da så tror jeg faktisk at jeg var sendt for å redde den lille jenta. Jeg tror faktisk det, og historier, en har mye sånne rare historier som en liksom kunne plukke opp og tenke på og snakke om og i det hele tatt. Så kan du si noe, men altså jeg hører jo så mange som forteller så utrolige spennende historier om det ene og det andre, men så tenker jeg noen ganger skal alt fortelles. Der er tid og sted for alt, og det jeg frykter er jo det at hvis jeg på en måte skal begynne å fortelle om syner og åpenbaringer og hva Gud har talt profetisk og alt mulig sånn forskjellig, så blir det sånn at folk nesten på grensa kan begynne å liksom nesten tilbe meg som predikant. Så jeg foretrekker egentlig mest bare å snakke om Jesus. Det er mange jeg er sikker på det er mange av dere der ute som kunne fortalt den ene historien etter det andre. Når dere ser dere tilbake, så ser dere at Gud har vært med. Han har vært med, og han har... ja, så tenker dere, ja, nei, men jeg ble ikke spart for det, og ble ikke spart for det. Men kanskje du ble spart for noe enda verre. Jeg vet ikke. Jeg ser jo det, hvordan vi kan få lov til å oppleve at de tingene som står om i Bibelen, da, at de faktisk er sanne. I Bibelen så står det jo om, ikke sant? Det står jo om engler. Engler som kommer og møter den ene etter den andre. Gjennom hele Gamle Testamentet og Nytestamentet så møter vi en engel som pappaen til døperen Johannes. Der kommer en engel og snakker med han. Og gjør at han blir faktisk, at han blir... at han ikke kan snakke. Det er jo en helt annen historie. Senere så kommer jo da Maria, mammaen til Jesus, får besøk av en engel. Vi hører historier om englebesøk både her og der. Og så er jo engler er jo sendt ut for å tjene de hellige. Og jeg tror det at når vi ber, så setter vi engler i bevegelse. Når vi ber, så sendes de ut for å utføre Guds vilje. Da. Jeg tror at det er en voldsom engleaktivitet på sykehus og i forskjellige plasser. Og jeg tror det at... Jeg tror ikke noe på det... Jeg håper ikke jeg tråkker på noe her, men jeg tror ikke noe på det der med at du skal sende englene dine hit og dit og befale dem å gå her og der. Jeg tror vi skal be til Gud, vår far i himmelen, i Jesu navn. Og når vi gjør det,
så settes himlen i bevegelse, da settes englene i bevegelse, og da plutselig så oppdager vi sånn som kanskje jeg da, som, som jeg fortalte at jeg, rett og slett, det var noen som tok rattet. Det var noen som redda livet mitt. Det var noen som dro meg opp når jeg var i ferd med å drukne. Det var noen som stoppa den bilen. Det var noe. Og jeg tror det som resultat av at det er noen som ber. Da. Som jeg sa, jeg skulle ikke vært i livet. Veldig mange ting har skjedd oppimellom som jeg stort sett aldri snakker om. Jeg skulle ikke kunne sitte her og snakke og være et... Ja, så noglunde da, oppegående, fornuftig menneske. Jeg skulle ikke kunne det. Men noen ba. Og det er det der at når det er noen som ber, så tenker du at du liksom, ja, altså, kan du si, jeg er jo da, jeg kom jo da inn i pinsemenighet ganske kjapt. Og for det var jo det, det var det jeg var i møte med fra før, men jeg hadde også møtt pinsevenner før jeg ble kristen. Og pinsevenner, i hvert fall på det tidspunktet, var jo kjent for at de trodde på de trodde på nådegavene da. De trodde på Fader, Sønn og Helligånd, men også, gavene som du får, altså dette med tungetale og tydning og profeti og helbredelsesnådegave og troens nådegave og gaven til å skille ånder, ja, det er ganske mange nå er det pinse, jeg er venn av pinsen, jeg tror fortsatt på pinsens kraft, jeg tror fortsatt det at det er mulig å bli fylt med den hellige ånd og få den kraften som Jesus var så avhengig av når han gikk her på jorda som et menneske. Jeg tror det at den som ber, han får. Og jeg tror det at det er disse kreftene som er i funksjon når vi er fylt med den hellige ånd. Så tror jeg det at når vi ber og når vi beveger oss, så tror jeg det at kanskje vi redder flere mennesker enn vi er klar over. Jeg har lyst til å bare avslutte med en historie. For at ja, jeg taler i tunger. Ja, jeg gjør det. Jeg kakler ikke hytt og gevær, men det er mitt kjærlighetsspråk. Når jeg ikke vet hva jeg skal be om, så ber jeg i dette språket, som er en gave som jeg har fått fra Jesus. Det er ikke noe jeg har lært meg, det er en gave, og jeg kjenner at det står det i Bibelen, så står det at når du ikke vet hva du skal be om, så kommer ånden oss til hjelp. Og sånn er det med dette her, at jeg bruker tungetale som et bønnespråk, da. Oi, sant. Jeg har bare lyst til å fortelle denne historien her i forhold til dette her med det overnaturlige med å be da. Bare for å si det, bare for å nevne det da, for deg som er skeptisk til tungetale, så forskerne har faktisk forsket på det. Et menneske som har bedt helt vanlig har da språksenteret blitt satt i aktivitet, det er foran her. Og så har de da målt etterpå da, når dette mennesket har talt i tunger, og det er ikke språksenteret i aktivitet i det hele tatt, så det er det andre deler som er i funksjon, så det er noe over det naturlige, det er ikke noe vi klarer å få til selv. Men i hvert fall så var det når ungene bodde hjemme, og eldstemann skulle på skole, vi skulle på klassetur med buss og greier, og jeg var jo helt avslappet på det, fordi jeg hadde vært på busstur en del ganger, og så... så mens hun var så, jeg vet ikke hva jeg holdt på med hjemme, jeg tenkte vel ikke så hardt på det at hun var på skole og så videre, jeg var ikke noe bekymret på noe som helst vis. Plutselig så får jeg et sånt enormt behov for å be, og jeg vet jo ikke hva jeg skal be om, jeg har jo ikke noe annet, så jeg tenker, ja, når jeg ikke vet hva jeg skal be om, ja, derfor jeg bruker dette hemmelige kjærlighetsspråket jeg har med Jesus da, for det står at vi taler hemmeligheter i ånden, at vi kan tale rett til Guds hjerte, fra hjerte til hjerte, og det er kanskje godt at vi ikke forstår alltid hva vi sier. Men i hvert fall så jeg ber med dette språket, med denne tungetalen. Så jeg ber hjemme mens jeg holder på med andre ting, og jeg kjenner liksom det at jeg kjente at jeg måtte be ganske sånn mye. Ikke rop og skrik, men jeg ba ifra hjertet. Og så etter en stund så kjente jeg, nå er det greit, nå har jeg bedt, og jeg visste jo ikke hva jeg hadde bedt om, jeg hadde ingen anelse, tenkte jeg, ja, det... Sånn er det, da har jeg gjort det liksom. Og så da
går jo noen timer, og så kommer jo da, eller noen timer, det går ikke så lang tid da, men i hvert fall par tre timer kanskje, så kommer da datteren min hjem fra skolen, og forteller da en helt vill historie om hvordan denne bussen har, jeg vet ikke om han hadde ikke velta også, men de hadde vært utsatt for en ganske voldsom greie, sånn at ungene hadde blitt kastet rundt inn i denne bussen. Og datteren min, hun var uskadd. Og jeg, du kan jo kanskje være uenig med meg, men jeg tror at det var det at jeg, at jeg kjente det at jeg skulle be. Jeg visste ikke at jeg ba for henne en gang, men at jeg kjente det, for jeg tror sånn klokkeslettsmessig at det stemte. Jeg tror det at det var en mulighet hvor jeg kunne be uten å være... Hvis jeg hadde visst at det skjedde noen ting, så hadde jeg bare bedt hysterisk. Jeg hadde ikke bedt i tro en gang, jeg hadde bare bedt hysterisk. Men da hadde jeg dette utrolig vakre kjærlighetsspråket som jeg har med Jesus, denne tungetalen. Og kunne be, og jeg var så glad for at det gikk bra, selvfølgelig. Det er noe som er over det naturlige med Gud. Det er ikke bare å på en måte tenne et lite lys og synge en liten sang og ha en liten duk. Og nå i pinsen så er det pinsekraft som gjelder. Jeg kunne sikkert fortalt en haug med historier om hvordan mennesker har mottatt en fylde av den hellige ånd, eller sånn som pinsevennene kaller det, dåper i den hellige ånd. Det å bli nedsenket i et annet element og få kraft ifra det høye. Vi trenger det. Fordi at Bibelen sier ikke ved her og ikke ved makt, men ved min ånd. Og hvis vi skal ha det ved hans ånd, så må vi ha det ved hans ånd da. Og da må vi ha store doser av hans ånd. Det finnes en kraft der som er tilgjengelig for absolutt alle som spør. Og det er kun i Jesu navn. Det er ikke noen menneske som kan gi oss den kraften. Men det er Jesus. Og det står at Johannes døperen, han sa det når han snakket om Jesus. Så sa han, han skal døpe dere med den hellige ånd og ild, sa han. Og vi kaller det åndsdåp. Kall det hva du vil. Men det å være brennende i troen og brennende som kristen, det klarer vi ikke på egen hånd. Det trenger vi hjelp fra Gud selv, og det er tilgjengelig for absolutt alle. Så jeg avslutter med akkurat det her akkurat nå. Og så denne gangen har jeg ikke sett kommentarene deres samtidig, så jeg har ikke fått sagt hei og så videre. Men når jeg avslutter nå, så kommer jeg til å ta en titt på kommentarene. Og så svarer jeg sånn underveis. Nå skal jeg snart tilbake til Storstua. Det blir sendt på Kanal 10 i kveld. Det har jo vært sendinger via Kanal 10. Først på Facebook på fredag, og så var det Kanal 10 i går, og det har vært i dag, og det er i morgen, så vidt jeg vet. Og da håper jeg det at du har tid til å få med deg litt mer av hva som skjer på Kristen TV. Jeg skal ikke preke. Jeg skal bare være deltaker, og hvis jeg er heldig så greier jeg å snike meg unna så ikke jeg får linsa på meg. Jeg klarte visst ikke det i går, og da var det noen som hadde greid å ta bilde av meg når jeg var litt alvorlig, og da var jeg sånn, oi, så alvorlig du var, liksom, ja, det var kanskje akkurat et lite øyeblikk der, for stort sett ellers så hadde jeg det helt fint. Jeg tenker jeg skal ta avslutter nå, pakke sammen rotet mitt, komme meg av gårde, ønsker deg en rikt velsignet pinse. Jeg kommer nok til å ha sending igjen på onsdag. Hva jeg skal snakke om da, det vet jeg ikke enda. Men du får be hardt, så kanskje det blir det du er opptatt av. Rett og slett på onsdag klokka 10, så har jeg en ny sending. Og så er jeg veldig, det var veldig godt. Jeg ser noen få bilder her av noen av dere, og ser at dere er på plass. Så jeg kommer til å svare etterpå. Men vet du hva? Det står... I Bibelen så står det, bli fylt av ånden. Og det er en invitasjon, og spesielt nå i pinsen, så er invitasjonen, jeg tror den ropes ekstra høyt. For du trenger det for den tiden som ligger foran nå. Bli fylt av ånden. Dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere, til å være mine vitner, sa Jesus. Og det er et løfte, og det kan du bare si, vet du hva, du har lovet det, Jesus, så jeg vil ha det. Og da får du det, rett og slett. Kraft ifra det høye. Så Gud vil signe deg, og så ses vi i neste sving, og så håper jeg det er en kommentar eller tre her, og så del gjerne hvis du synes det var delbart. Og så snakkes vi veldig plutselig.
Ja, det var cirka det. Det er, jeg vet ikke om du har sett noe spennende bakom her, men det burde jo liksom, ja. Jeg tenker jeg avslutter, det er mye enklere. Ok, vær velsignet. Ha det!